Hvis alle møter opp her, skal det være ca. 5000 nye, ferske, forventningsfulle studenter og bortimot 900 faddere. Hvorfor har dere valgt å begynne på sykepleie? Fordi jeg har lyst til å hjelpe folk. Og hjelpe de som trenger hjelp. Og pleie de. Varmt velkommen til Høgskolen i Oslo og Akershus. Det er fantastisk å se dere, selv om det nå er regner, og det er på en måte så er dette her kanskje det våteste og vakreste stedet å være akkurat nå. Hvorfor har du valgt sykepleie? Fordi jeg har lyst til å hjelpe folk som trenger det, og interessert i den menneskelige anatomien, og ønsker å kunne gjøre noe bra her i verden, og da vil jeg gjerne at jeg skal være innenfor helse. Hvorfor har dere valgt å begynne på sykepleie? Fordi at jeg har lyst til å gi noe til folk. Jeg synes det er veldig interessant å kunne få hjelpe folk som trenger det. Fordi at sykepleiere hjelper jo de som trenger. Og så vet jeg det at de trenger veldig mye sykepleiere. Egentlig ikke bare i Norge, men over hele verden. Og jeg er veldig kulturinteressert også, så jeg har lyst til å reise verden og kunne hjelpe folk da. Ja, det er min plan. Jeg har egentlig valgt det fordi at alle i familien min og de rundt meg liksom har sagt at jeg er veldig omsorgsfull da. Så de mener at det passer veldig godt til sykepleien. Men jeg har jo vært veldig sånn usikker på hva jeg skal velge da. Men jeg endte opp hit, så jeg er veldig spent og jeg gleder meg veldig. Hvorfor har du valgt å gå på sykepleie? Jeg har jobbet med psykisk utviklingshemmede barn i 5 år nå. Og gjennom det så har jeg funnet ut at jeg trives veldig godt med å jobbe med mennesker og hjelpe folk. Både de som er syke og andre. Så da tenkte jeg at sykepleie var en veldig god retning.